92. 92. Zavisne rečenice sa da, 2. Bisetninger med at, 2. Ljuti me što hrčeš. Det irriterer meg at du snorker. Ljuti me što piješ tako puno piva. Det irriterer meg at du drikker så mye øl. Ljuti me što dolaziš tako kasno. Det irriterer meg at du kommer så sent. Vjerujem da on treba liječnika. Jeg tror han trenger en lege. Vjerujem da je on bolestan. Jeg tror han syk. Vjerujem da on sada spava. Jeg tror han sover nå. Nadamo se da će on oženiti našu kćerku. Vi håper han vil gifte seg med dattera vår. Nadamo se da on ima puno novaca. Vi håper han har mye penger. Nadamo se da je on milionaš. Vi håper han millionær. Čuo sam da je tvoja žena imala nesreću. Jeg har hørt at kona di hadde en ulykke. Čuo sam da ona leži u bolnici. Jeg har hørt at hun ligger på sykehuset. Čuo sam da je tvoj auto totalno pokvaren. Jeg har hørt at bilen din totalt ødelagt. Raduje me da ste došli. Jeg glad for at du kom. Raduje me da ste zainteresirani. Det gleder meg at du interessert. Raduje me da želite kupiti kuću. Det gleder meg at du vil kjøpe huset. Bojim se da je zadnji autobus već otišao. Jeg redd for at den siste bussen har gått. Bojim se da moramo uzeti taksi. Jeg redd for at vi må ta en drosje. Bojim se da nemam novaca kod sebe. Jeg redd for at jeg ikke har penger med meg.